Hule. Hule? Fra hule til hus. Fra hule til hus. Her det jeg tenker. Dette mitt forslag nå. Så det blir jo den svalgangen under her. Et lite bed med hasselurt, som jeg sa der. Et litt vannbad langs med kanten der, og så prydgress og sånt nå, bort der. Kan vi ikke sette to trær her? Jo. Ja, sånn at man får litt høydeforskjell på det der. Litt dynamikk kalles det, Knut. Ja, men det er viktig å på en måte få den der bevegelsen, for det er jo naturen, sant? Så her er jo på en måte ting vokser litt forskjellig, og har forskjellige farger og forskjellig blomstringstid. Så her er det viktig å på en måte tenke litt på det. Men dette her, jeg synes dette er liksom kanskje det kuleste utgangspunktet. Og så dra inn litt av de tre. Ja, vet du, nå tenker jeg at nå går jeg hjem, og nå har jeg sett haven, så lager jeg en ferdig skisse, eller i hvert fall en forslag til ferdig skisse med alle typer planter vi kan bruke inn, og sånn og sånn. Og så får dere tilbake igjen, og så kan jeg eventuelt justere litt på det. Så kan er det en tanke? Men da blir vår oppgave, og vi skal lære oss å mure. Vi skal få med litt familie på det, lage mur, få sånn. Ja. Så når du kommer hit neste gang, så skal vi ha lagt god jord. Ja. Vi skal be om god jord. Ja. Og vi skal ha murt. Ja. Jeg skal sende deg film av at vi murer. Okay. Ja. Det gleder jeg meg veldig til. Jeg gleder meg til sånn krasj og sånn. Krasj og sånn. Det skal vi klare. Og så skal vi få prøvd å få laget et vannspeil i betong. Hva gjør du, Thomas? Jeg bare planerer litt. Hvordan det er. Nesten klar for å legge benen. Fint med litt bura. Hei, Knut! Hei! Hallo! Hei, hei! Hvordan går det? Det går fint. Jeg ble grønt her. Ja. Synes du vi har vært flinke? Er det gærent? Det er å jobbe utrolig bra. Det er jo grønt allerede, og trapper og betong og alt. Det er jo super. Ja, det er så mye vi har gjort som du, som er på grunn av deg. Ja. Men, vi er litt slitne i kroppene, men vi er klare for denne dagen. Ja. Og jeg gleder meg så sykt å se hvordan det blir til slutt. Og det gjør jeg også, for i dag skal vi plante masse fint og gjøre det sånn skikkelig kult. Jeg skal lære dere masse gode tips om alt mulig rart. Bra. For nå skal vi lage en hage vi skal ha resten av livet. Ja. Så jeg tenker at grunnlaget er sikkert superviktig. Ja. Og vi er, altså, vi er sånn som denne siden av dette arket. Ja. Vi er totalt blanke. Vi er blankark. Du kan fylle oss med innhold. Du må fylle, virkelig. Og vi har kjempelyst til å lære. Vi skal gjøre deg stolt. Ja. Men vi trenger masse informasjon. Ja. Og utgangspunktet, og det å ha en plan på hagen sin, det er kjempeviktig. Sol og skygge og hardførhet og sånt nå. Her som dere bor, så er det kanskje H4. H4? Ja, det betyr hardførhetszone 4. Hardførhet? Ja, for Norge er delt inn i 8 hardførhetszoner. I Nord-Norge, altså Finnmark, er det H8 kanskje. Ok, for det er hardt liksom, er det? Det er veldig vinterhardt, 20 kuldegrader. Du har bambus der i Finnmark? Nei. Dette er en plante med H4, så nå går her til. Men når du er i plantebutikken på Hageland selvfølgelig, står det da på plantene det? På de aller fleste plantene så står det hvilken hardførhetszone du har. Men hvordan finner du ut hvilken hardførhetszone du bor i da? Det står veldig ofte. Hvis du går inn på hageland.no for eksempel, der står nesten hardførhetszone på alt av planter. Så vi er en H4, som betyr at vi kan ha bambus? Ja, på grenser til bambus. Men får dere en sinnssykt kald vinter med 20 kuldegrader, stiv kuling i 2 uker, da er jeg litt redd for at det kan gå gærent. Lagde du en plan sist? Ja. Det har blitt litt endringer, for vi lagde ikke vannspeilet her, som du drømte om. Nei. Vi lagde det heller her borte. Ja. Så nå tar vi da prydgresset, tenker jeg, som en vegg inntil vannspeilet. Og litt bort sånn, og så får vi en åpning her, så kjører vi bambus sånn. Ja. Så skal vi fortsatt ha dette liksom organiske beddet som går langs hele her. Mm. Så plasserer vi liksom høye, gode trær der hvor det er litt innsyn og sånne ting. Mm. Og så har vi jo dette svære vinduet her fra stua. Mm. Og plasserer de vakreste trærne så vi kan ligge i sofaen og se på det. Og her skal vi jo da lage en platting med disse nydelige hagemøblene, som vi faktisk skal sitte i når vi er ferdige med å pusse opp. Så vi skal sitte på rumpene våre. Vi skal sitte på rumpene våre i de etterpå også. Og så blir kjøkkenhagen her nede. Og der skal vi lage bringebærhekk. Og vi skal ha litt stikkelsbær, rips og solbær. Til du kommer tilbake neste gang, så skal vi ha lagt skifer her. Ja. Den fineste havnen, ja, vi skal ha den fineste. Den fineste havnen i Oslo. Vet du hvor det er? Snart her. Snart her. Snart her. Ja. Joho! Skal vi nå, for jeg er jo veldig gira på denne bambusen som du står og holder i nevene dine. Ja.
Är det liksom där vi ska börja med? Vi börjar med bambus. Så har vi så sätter vi rammen för havet. Kom så. Ska, då går vi och planterar. Den planen måste vi ramma in då. Ja. Det är